heter Eurika Eikeland, og jeg 35 år gammel. Så har jeg mann og tre barn, og bor på Levanger I Nord-Trøndelag. Jeg kommer fra Ukraina, og jeg bor I Norge I 8 år, og så kan jeg norsk siden jeg var 18 år. Jeg har jobbet som tolk I Ukraina, og reist litt rundt både I Norge og Ukraina og tolka. Så jeg vil veldig gjerne være læreren din for ukrainsk, hvis du vil lære ukrainsk. Det et kjempeartig språk, og det kjempevanskelig å lære ukrainsk, så det ikke så lett som å lære norsk. Men det kjempeartig for deg da. Vi har mange forskjellige kasuser, så har vi forskjellige endringer på ord og forskjellige dine dem som dere har ikke I norsk, kanskje. Men vi skal klare å lære det, og at dere skal bli flinke I ukrainsk for deg. Vi satser på det. Jeg har en jente på 5 år, og hun kan ukrainsk helt perfekt. Akkurat som ukrainere, så det tror jeg har bra forutsetning til å lære ukrainsk. Og så her sånn alfabetet her. Her fant den. Det ungene mine som brukte det. Det forskjellige som, når du trykker på det, så kommer det ord som du skal gjenta lyder og diverse sånt. Så sånn ser det ut I ukrainsk alfabetet, hvis du lurte på det. Og så her mine metoder. Jeg tror at det veldig viktig å kunne masse ord, og så lære et sånt tema, sånn at vi tar et tema etter tema, og lærer vi ord som hører til den tema, så bygger vi noe med det enkleste, og så går vi sånn fremover. Lærer med oss litt grammatikk og uttale, og øver oss på uttale som retorikk hver gang. Så sånn det. Hjertelig velkommen til å bli min elev. Vennlig hilsen, Eurika.